Dirigenter, ærede landsmøte. Nå skal jeg være litt streng. Vi i Fremskrittspartiet forstår at skatte- og avgiftsnivået må ned dersom vi skal slippe skaperkraften løs i norsk næringsliv. Norge trenger flere ben å stå på. Vi i Fremskrittspartiet med rette for olje og gass i Norge. Men vi bør også gjøre alt vi kan som politikere for å tilrettelegge for en mer avansert, mangfoldig og innovativ økonomi som ikke bare svinger med råvareprisene. Da må skatter og avgifter ned, men vi kommer heller ikke utenom å adressere offentlig sløsing med skattepenger. Sverige ble jo nevnt her av en av innlederne, som jeg også sa på landsmøtet i fjor. Det norske statsbudsjettet flere hundre milliarder kroner større enn svenskenes budsjett. Og vi har også dobbelt så stort statsbudsjett som Finland. Hundrevis av milliarder kommer til å forsvinne i årene fremover på subsidier til alskens, havvind, batterifabrikker, elektrifisering. Så det bistand, særstøtteordninger, administrasjon, kulturformål og feilslått integrering, ikke minst. I regjeringens statsbudsjett for 2023 det ikke satt av et eneste krav til effektivisering i offentlig sektor. Hundrevis av milliarder går med til offentlig forbruk på alt mulig annet enn kjerneoppgaver hvert eneste år. Det viser et enkelt lekmannssøk på regjeringens egne hjemmesider. Høyre og Arbeiderpartiet står helhjertet bak veldig mye av dette forbruket, og det samtidig de som snakker høyest om en ansvarlig økonomisk politikk. Dette kan ikke vi la dem slippe unna med, for dette uansvarlig. Fremskrittspartiet må ta eierskap til en ansvarlig, edruelig økonomisk politikk, der vi, ja, investerer mer i samferdsel, fordi det å satse på fremtidens verdiskaping, men der vi også kutter mer i unødvendige offentlige utgifter. Jeg skjønner godt at Valo, Velle og FPU utålmodige på dette området. Jeg helt enig med dem. Det sikkert fint å finne inndekning for skattekutt og budsjettsatsninger ved å tappe Folketrygdfondet. Men det hadde vært enda bedre om vi fant inndekning for våre satsninger i offentlig utgiftskutt. Jeg tenker at det må være mulig i et statsbudsjett på godt og vel 1700 milliarder kroner. Vi må være den fremste garantisten for å bremse utgiftsveksten. Fremtidige generasjoner kommer til å takke oss for det. Og hvis ikke vi, hvem? Det offentlig forbruk som trenger en slankekur, ikke folks lommebøker. Takk.